Jeg fikk en fisk i da-ammen 6, 7, 8, 9, 10 Og så slapp jeg fisken fri. Hvorfor slapp du den? Den beit meg i fingeren. Hvilken finger beit den i? Den på høyre hånda mi. Jeg fikk en fisk i da-ammen 6, 7, 8, 9, 10 Og så slapp jeg fisken fri. Hvorfor slapp du den? Den beit meg i fingeren. Hvilken finger beit den i? Den på høyre hånda mi. Jeg fikk en fisk i da-ammen 6, 7, 8, 9, 10 Og så slapp jeg fisken fri. Hvorfor slapp du den? Den beit meg i fingeren. Hvilken finger beit den i? Den på høyre hånda mi. Og så slapp jeg fisken fri. Hvorfor slapp du den? Den beit meg i fingeren. Hvilken finger beit den i? Den på høyre hånda mi.